avføringsterapi, det får bli neste gang da. Ja, nei, det akkurat det jeg usikker. Ja, men det jo faktisk en greie. Du har jo Har du det? Du har jo altså fecal transplant. Okay. Altså det å transplantere avføring. Mm. Det jo blitt en stor greie nå. Transplantere avføring? Ja, det for at vi pratet om litt tidligere da, at mikrobiotaen, altså tarmfloraen, har mye mer å si for helsa enn det vi har trodd tidligere. Mm. Altså det en, i det hele tatt, mage og hjerne og også hud henger skikkelig sammen, mye mer enn man trodde. Og så har man da sett at på mus, hvis du har, eller rotte da, en mus som sliter med overvekt, og en mus som ikke gjør det, og så tar man avføring fra den musa som tynn, og så putter man inn i tarmen til den tykke, ja. Så plutselig blir den tykke tynn. Hmm. Og så tar man motsatt, man tar avføring, og så overfører de bakteriene som den avføringen, så det blir den nye tarmfloraen i den tynne musa, så blir den tjukk. Ja. Og man har også gjort det på mennesker. Sånn at, hvis, du jeg kan selge bæsjene våre til... Ja, jeg tror det blir den nye bitcoin. Ja. For at hvis vi lever... Men jeg tror at alle har forskjellige mikrobiota utifra, blant annet hva man spiser. Ja. Sånn at hvis du en planteeter, så må du ha... Da kanskje fiber og de forskjellige tingene skikkelig viktige. Mm. Fordi det trengs til fordøyelsen av de tingene og... Og at man, mens hvis man har et annet type kosthold, så det andre bakterier som trengs. Ja. Men sånn at det ikke sikkert at min bakterieflora ideell for en veganer, for eksempel. Nei. Men det en av argumentene for fiber. Fordi at vi, altså fiber jo en del fiber kan jo ikke vi utnytte oss av. Mm. Men selv om ikke vi kan bruke det til næring, så kan det være at tarmbakteriene trenger den fiberen til næring. Mm. Hvis den ikke får den fiberen, så kanskje den må begynne å spise deg i stedet for. Okay. Sånn at liksom, det vi har lært at fiber skikkelig bra, fordi at det fyller opp magen og det får dritten på gli, så er det kanskje ikke derfor vi skal ha fiber, men kanskje det for å, for å mate tarmfloraen. Da. Det jo jævlig bra klipptitel på den her, da. Avføring av nye bitcoin. Det klikkvinner nummer 1. Ja. Nei, men da, og alle de klippene jo sånn at det kommer rett ut uten kontekst og uten humor eller noen ting. Det bare et enkeltord i stripa øverst. Ja. Men i hvert fall, altså, fecal jo sånt latin eller engelsk ord for avføring. Mm. Og da fecal transplant da en greie som nå har blitt mer og mer fokus rundt, og som... kan, altså i mange tilfeller kan være life-saving for folk som sliter med mageproblemer. Vi burde lage en markedsplass da, hvor du kan liksom finne de beste personene å kjøpe bæsja. Så, ja. Der, så er det ventetid på Pimp Lotion sin. Ja. Pimp bæsj, liksom. Ja. Ja, det neste jeg kommer med et sånt glass med Pimp bæsj. Da, nå føler jeg at vi kommer avslutte her. Kom på besøk der. Jeg skal ha 2 pimptalg, 1 pimpæsj. Og litt urin da. For urin, og noe urin. En sånn dry aged urine på sånn der karaffel som knallmørk.